Ok. Vi har holdt på nå i kvile 2 uker. Og vi har snakket om deklarasjoner. Variabler. Og det som vi kaller array. Matriser. Vi har snakket med, sett på aritmetiske uttrykk. Aritmetiske formler, altså. Tilordninger. Vi har vært innom for, loop, while, setningene, og vi har vært innom if-setningen. Og vi har så vidt laget noen sånne subber, subrutiner. Vi har sett på SQL. Og record set. Tabellbehandling. Og litt access. Det stod seg pensum i det kurset her. Så vi har vært gjennom alt. Og det vi gjør nå er repetere. Altså det vil si, øve oss på å se det. Så det er ikke så veldig mye mer i programmering enn det vi har til. Det som er vanskelig i programmering, det er egentlig ikke å få ned koden. Det er for å vite hva slags kode vi skal skrive. Og se problemet og tenke, hvordan kan vi formalisere det her? Hvordan kan vi lage en prosess ut av den jobben? Selve det å programmere det, når du vet hva du skal gjøre, er peanuts. Jeg ser når jeg gjør sånne industriprosjekt, så bruker vi mye, mye mer tid på å finne ut hva vi skal gjøre, enn på å programmere. Og når du vet hva du skal gjøre, så er programmering går på noen uker. Ok, jeg går på med varetelling. Og det her virket. Vi kunne til og med sist, så la vi en oversikt over alle bøker. Sant, vi sa her, hvis boken inneholder en stjerne, det var et valg vi gjorde. Vi kunne skrevet alle der, for eksempel. Sånn. Kanskje brukerne synes det var bedre. Det er vårt valg. Da søker vi bare på år. Hvis ikke, søker vi både på boktittel, ok, det som han jobber med nå, det var at vi også ville ha stjerne på år. Han ville altså summert opp månedssalg for alle bøker og alle år. Et rimelig spørsmål. En måte å gjøre det på, det er å si her hvis år inneholder en stjerne, eller alle, eller et eller annet sånt. Det betyr at du tar back år her. Hvis ikke, så må du gjøre det. Men du får veldig mange sånne setninger. Så nå skal vi forsøke noe nytt. Vi skal forsøke å være litt smartere. Og la meg starte her. Da tar vi kopier den der. Så legger vi inn der. Cut and paste er viktig. Ok. Der står det vel absolutt alt. Men så må vi begynne å spørre oss, og så spør vi, hvis bok er forskjellig fra stjerne, da skal vi ha, den har vi allerede med, ja det er smart, ser dere det? Og her står det egentlig allerede lagt inn der, select stjerneformuleringer. Og så sier sånn. Og der legger vi til at vi skal ha den begrensningen på bok. Men det er bare når bok er forskjellig på den stjerne.
Vel, er det altså turbokmål, det er turbokomt eller noe. Så må vi egentlig gjøre det samme for å. Nei, den er tekstblokka. Bare passe på at det feltet ikke blir et deltaksfelt, at vi får lov å skrive stjerne i det. Så legger vi på den begrensningen. Går det her bra? Nei. Det går veldig bra hvis en av de bok eller år er stjerne. Men hvis begge to er forskjellige som stjerne, så får vi select stjerne fra leveringer, where bok er lik CMB-bok, og så en ny setning, where year, ikke den syntaksen vi skal ha. Vi skal ha en and imellom det. Ser du hva det er? Altså, vi kan, det enkleste måten er bare kjøre programmet. Vi skal ha, vi velger et år, 2012, og velger en bok. Ja, vi fikk en feil. Hvorfor det? For her står det select stjerneformuleringer ved boken i syv på Kongsdal where year kan bare ha ett where-ord i setningen. Her skal vi ha en and. Så det gikk ikke den gode måten vår. Men vi kan jukse det til. Vi stopper den og så sier vi din vi kaller kommando string og så ser vi at ja, blant foran i bakkant det er trygt å ha hvis vi nå går inn her da, så står det select stjerne fra leveringer, det kommer inn der, det er verdien som tenker vel. Kommando B, flott, vi får inn B, bok lik CMB-bok. Og så gjør vi noe genialt. Kommando er lik en and. Og så må vi ta link på min kommando her. Går den bra? Vi går tilbake, kjører på nytt igjen. Select stjerne for leveringen ved bok i syv og formtall en og en like et eller annet. Nå ser dere, nå begynner vi å få det til. Så det jeg gjorde her da, hvis vi går tilbake og ser hva som egentlig skjedde. Hva er string SQL nå? Jo, det er det som nettopp ga verdi. Hva gjør vi nå? Går vi inn i den if-settingen? Skal jeg gå dit? Eller her nå? Hva tror dere? Kommer jeg til å gå inn der? Er skibok for Romsdal forskjellig fra stjerne? Vi er enige om det, hva? Vi er ikke like. Da er det uttrykket der tru. Da utfører jeg if-setningen. For hva skal vi gjøre her? Jo, vi skal ta string SQL, og det er select stjerne for leveringer. Det er ingen overraskelse, for vi satt jo det inn der. Kommando, den where, den satt vi inn der.
Og så står det bok lik CMD bok, skibok på onsdag. Så nå er stringen select stjernekom leveringer med bok lik skibok på onsdag. Det er en flott setning. Den der går tvers igjennom. Men så setter vi kommando lik den er jo er, men settes lik en her, så nå er kommando lik en. Så hvis vi får flere uttrykk, så hiver vi på en. Det er lurt. Ok, vi går videre. Å er 2012. 2012. Er det forskjellig fra en stjerne? Ja. Altså går vi inn i setningen. Den er select stjerneform leveringer ved bok eliksibo for omstall. Satt vi rett oppi der. Det må være riktig. Kommando er lik en. Så hvis vi gjør den, så får vi at springen er lik select stjerneform leveringer ved bok eliksibo for omstall en gir, og så gidder han ikke å skrive resten. Men det er sikkert det. Så vi kjører F5 nå. En gang til. Så har vi fått opptelling her for alle bøker. Over antall år. Det var litt lite det. Nei, det var 2012 selvfølgelig. Så tar vi stjerne der. Skibok for omstall. Hva er setningen nå? Select stjerneform leveringer ved bok lik skibok for omstall. Høres jo veldig fornuftig ut. F5. Alt vi har solgt er skibok for omstall her. Ok, så skal vi ta den drøye her. Stjerne der også. Alt vi har solgt er alle bøker. 5 måneder. Hvis jeg kan det egentlig foregikk her. Ok, vi setter stringen, select stjerneform leveringer, kommando B. Nei, den er lik stjerne, og her står det forskjellig, så uttrykket der blir false. Altså et likestegn hadde blitt true, men nå spør vi, er stjerne forskjellig fra stjerne, og svaret er nei. Altså går vi ikke inn der. Går på retning hit. Og stjerne, det er forskjellig fra stjerne? Nei. Rett ned hit. Hva er SQL statement mot nå? Jo, select stjerneform leveringer. Hent absolutt alt. Ingen begrensning. Men det var det vi hadde spesifisert. Ingen begrensning. Alle år, alle bøker. Er det her greit? Det er selvfølgelig mange måter å gjøre det her på, men jeg tror det her er den enkleste måten. Og når jeg gjorde det såpass greit, er fordi jeg gjort det før. Så jeg vet hva jeg skal gjøre. Var det en string egentlig UFO? Helt skjønt. Tenker du på den der? Nei, jeg tenker jo du har deklarert str, sql, string, ikke sant, som en string. Ja. Og det er den som på en måte riktig. Du modifiserer her. Ja. Så jeg skjønner modifiseringen, men jeg husker hva den er. Hva en string er for noe? Ja, i Visual Basic, eller VBA, så har det et springbegrepet. Mm. Og det er utrolig mye mer fleksibelt enn det du finner i andre språk. For det er en uendelig lang tekst. Altså det kan bestå på stavet, tal, apostegn og blank og kalvin. Men den er uendelig lang. Og du kan sette sammen sånne tekster med oversetning. Du kan koble på bortifra. Så det her er et fantastisk redskap. Og vi har også funksjoner på å se på den femte bokstaven inne i stringen, det er ikke vi snakket om enda, så vi kan plukke ut. Så tenk deg på at en sånn variabel vi snakket om, så har du en boks her. Og ta for eksempel variabel, den enkle M-en der. Det er en boks. Den heter M, men den kan inneholde tall, sant? For eksempel 12. En greie, antall måneder, det er lik
12 sånne bokser nedover. Så du kan flytte verdier. Det er den med indeks 1, det er den med 2, det er med 3. Så her antall måned 1, her kan vi verdi her, kanskje 94. Og så har vi stringer. Og hva har vi string her? Så jeg valgte å kalle string SQL. Jeg kunne kalt det S eller tull eller hva jeg ville, men jeg kaller ofte string SQL, fordi jeg bruker den stringen for å lage en SQL-setning. Det er da en uendelig lang variabel, der du kan legge inn bokstaver, tall, og så videre bortover. Og du kan sette sammen med det oversetning. Så det er et veldig fleksibelt begrep. Det er selvfølgelig bakenfor kulissen, så må det legges et sted i lager i maskinen, men det ordner hvis du veiser seg av, det slipper vi å bruke sånn. Så stringer er veldig viktig. Den variabelen som utfører det som programmet skal utføre, da? Ja, si det her, her er det egentlig å gjøre noe. Jeg kunne sagt sånn. Vi saver det programmet her nå, for det her er en fornuftig versjon. Og så skal jeg lage en ufornuftig versjon. Der skal jeg si, hvis begge to er stjerne, så bare glem det vi hadde fra før. Vi skal egentlig bare ta vekk det der. Jeg skal egentlig slette det da, men jeg bruker de av kommandoen. Den jeg merker at vi fortsatt kan kjøre programmet, så det er det fine med ikke basic. Vi kan, at dette punkt her så kommer jeg til å si at nå har jeg skrevet nok, så vi kan ikke stoppe den her. Ok. Hvis både CMB-bok og tekst og stjerne, da skal vi ta alt. Og vi kunne til og med gjøre sånn. Trenger ikke en string SQL egentlig, det er bare noe jeg har valgt å bruke. Ok. Hva har jeg sagt nå? Nå skal jeg lage en dum versjon. Hvis både bok er alle, og år er alle, da skal vi utføre det rekordsettet uten begrensninger. Vi trenger ikke den stringen, for det er bare en måte å bygge opp setningen på. Ok, nå har vi tatt det ene tilfellet at begge to er stjerne, sånn. Så må vi ta det neste tilfellet, og da kan jeg lage en else. If. Ja, så må jeg få sett det her. Da må jeg ta og sånn. Alt for leveringer, where, og så får jeg sette deg. Jeg skal ha den klar. Ja. Det bok er lik, og CMB-bok, og slutten på den. Og jeg tror opp der. Da.
Helstift har ikke vi hatt borte før, tror jeg. Men det er veldig greit. Hvis jeg ikke den første slår til, så sjekker han den neste. Slår ikke den til, slekker han den inntil en slår til. Og her kan vi skrive hvis tekst å er lik stjerne den. Bare kopiere, for det går litt jakka. Det slipper å taste så mye. Vi skal forklare det etterpå. Det blir undersøkt for å få en ny linje. Ja. Den undersøken der gjør at du kan få sett det på en ny linje, som om det ikke var en ny linje. Og av og til hvis dere får feil den setningen, så har Visual Basic den leie uvalget av og til fjerner den undersøken. Men det merker du veldig fort. Hvorfor det? For da ser det sånn ut. Så hvis du får sånn, så må du sjekke at den undersøken er der. Ok, nå har vi to varianter. Det er den varianten vi laget her, som tok oss 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 linjer. Eller den varianten her oppe, som er på litt flere linjer. Livøy. Virker den her? Ja, det tror jeg nok. Vi kan sjekke. Ha. Nei, vi trenger ikke den heller, fordi at vi har jo utført den her allerede vi. Der oppe. Jeg tok vekk stringen da. Du kan ikke gjøre den, se hva som skjer. Det gikk bra. Ja da, vi har samme verdier som i sted. 2012, alle bøker. Ja. Nei. Telt ikke opp bra. Ok. Hvis boken er stjerne, og året er stjerne, sånn som det var første gangen. Da kjørte vi standardsett med select stjerneformuleringer. Så den stringen jeg innførte var kun bare for å lage ting i mellomvariabel. For det er dette som er viktig. Det er at hva vi utfører her. Men så det forholdet jeg gjorde på den gamle måten var at jeg slapp med så mange programmer. Jeg kunne bygge opp SQL-queryet først i en string, og så utføre det. For det er her vi utfører det. Før det så er det bare å bygge opp stringer, og det er bare det. Men her går du til Visual Basic, sier du, gå inn i databasen, hent absolutt alt fra leveringer, og returner det her i et standard. Du peker til alle disse postene du nå har lest. Ok, hvis begge to er stjerne, da skal vi lese alt. Ingen begrensning. Men det er ikke tilfellet vårt nå. Tilfellet nå er at en bok lik stjerne, ja. Nei. Der skal det stå, ikke så dum. Selvfølgelig skal det stå G der oppe. Dumme meg. For når boken ligger stjerne, så skal vi... Yes, og så tar vi den. Der forsvant denne ågen. Ok, hvis begge to stjerner, skal vi åpne en rekordsett
og hente absolutt alt. Hvis bok er stjerne, da skal vi begrense på å. Ikke sånn som jeg hadde gjort på bok, men på å selvfølgelig. Hvordan vet jeg at å ikke er stjerne her? Jo, fordi at hvis å også var stjerne, så ville det slå til her. Men siden, i mitt tilfelle nå, så er bok stjerne, men ikke å, da vet jeg at å er et tall. Altså så sier jeg, les alt, men begrens på tap på å. Og tilsvarende, hvis å er stjerne, da sier jeg, les alt, men begrens på bok. Nå vet jeg det. Så vi kjører gjennom alle mulige varianter. Skal vi begynne med stjerne på begge to. Boklig stjerne, ålig stjerne. Nå er mitt spørsmål. Hva skjer? Hva er neste setning som blir gul nå? Er noe som er det? Det er to muligheter. Enten er det den, eller så er det den. Hva tror dere blir gul nå? Den øverste? Noen som er uenige? Har jeg flertall på øverste? Ja, du begynner det med at den er stjerne, sant? Og den er stjerne. Da får du en stjerne-lig stjerne. Ja. Er å lik stjerne der, lik stjerne der? Ja. Hvis vi sier ja og ja, det blir ja. En er litt streng kommando. Den forlanger at, altså det jeg gjør nå, er til å lære dere det her baklengs. I stedet for at vi har en forelesning om en og å og sånne ting, så tar vi det mest vi trenger det. Og så regner jeg med dere vil forstå det etter hvert for dere kan bruke det. Så vi begynner med fornuften, og så lærer vi det. Operasjonen er sånn. Tro en logisk verdi. Kalles også en bulsk verdi av en eller annen som heter bulin en gang i tid. En bul. Den kan ha verdien tro, og så false. Det er også en sånn verdi. Tro er det samme som ja, false er det samme som nei. Og så har vi operatoren n. Tro er tro blir tro. False er tro blir false. Den forlanger altså at det skal være tro begge verdier. Tilsvarende, f, n, false og false, blir false. Og så siste var tru og false blir false. Så en bulsk verdi kan ha to verdier, ja, nei, tru, false eller 0, 1, for å si det sånn. Og vi kan kjøre logisk uttrykk på det her. Men det her og på norsk, så har vi litt problem, for å kan bety, av og til bety å eller, sant? Hva vil du ha til middag? I dag har vi fårikål og laks. Ja, jeg vil ha fårikål og laks. Nei, det er ikke meningen, sant? Jeg egentlig mener hvem eller det, men han sier å. Men i matematikk og i programmeringsspråk så er å en absolutt operasjon, helt klart definert. Så poenget er, hvis den er tru, og den er tru, så går vi inn i den setningen. Og siden bok er stjerne, og å er stjerne, så er de to her like som operasjonene tru, tru og tru. De, du har helt rett, de går inn i den setningen der neste gang. Og hva gjør vi nå? Nå kjører vi et datasett mot databasen der vi henter absolutt alt. Det er et spørsmål der. Ja. For når du sier select stjerne fra møringer, ja. Stjerne refererer det til noe du har lagd, eller er det en generelt område? Nei, det var et veldig godt spørsmål. Og der ser jeg en liten grunn til forvirring. Og for å unngå forvirringen, så må dere få lov å ta en liten backtrack. Vi skal skrive her. Alle.
så skal vi stoppe den kjøringen, og så skal vi gå tilbake der vi var. Jeg skal forklare hvorfor jeg gjør det her. For det var, jeg ser forvirringen. Fordi at den stjernen her, en helt annen stjerne enn den jeg hadde i sted, men nå har vi glemt den stjernen i sted. Det er et SQLO. Det betyr alle kolonnene, altså alle variabler. Leveringen bestod så vidt vi husket av bok, og antall og dato. Så når jeg skriver stjerne, så henter jeg frem både bok, antall og dato. Hvis jeg bare hadde trengt bok, så kunne jeg skrive bok her. Jeg kunne skrive bok, komma, antall, komma, dato. Men jeg gidder ikke, jeg skriver stjerne i sted. Som ofte henter vi alt. Hvis du har en veldig svær tabell, vi har noen sånne industrien, sånne svære kundetabeller, ordetabeller, så trenger jeg kanskje bare kundenummeret. Da sier jeg select customer number, sånn, for å slippe å lese inn veldig mye ekstra. Men altså, det er sikkert noen verk i forskjell om du hadde gjort. Så, vi kaller det alle i stedet for. Vi bare sier til brukerne, hvis du vil ha alle bøker, så skriver du alle. Men det er sikkert egentlig lurer den stjernen. Sånn. Jeg bruker stjerne fordi at SQL bruker stjerne for alle, Google bruker stjerne for alle, men ikke sikkert våre brukere forstår det, så vi lar de skrive alle. Men da må jeg selvfølgelig rette over alt når jeg har brukt disse stjernene, men vi gjør det for da blir det en litt mer fornuftig program. Så må jeg huske rett i den andre versjonen. Yes! Ok, så nå er den alle, og den er alle, og true er true er true, så da går vi inn der. Og så går vi ned hit, så teller vi opp. Og hva teller vi opp nå? Alle bøker, alle år. Ok, den virker. Jeg gidder ikke å se på. Jeg kan trykke F5, det virker likevel. Så går vi tilbake hit, og så skriver vi 2011 her. Den er alle. Den er 2011. Hvilken setning utfører vi nå neste gang? De som stemmer på den, rekker hånd i været. Her må dere rekke hånd i været enten på den eller den. Ikke lov å ikke stemme her. Hvem mener vi går dit? Hvem mener vi går dit? Yes! Nå har dere forstått veldig mye. Men dette er det som er programmering, og det er ikke så mye mer enn det. Ok, hva var CMB-bok? Alle. Neste setning. Er det den? De som stemmer for det. Eller den, de stemmer for det. Jeg holder på de der. CMB-bok er alle. Sånn. Hvis alle liker alle, er vi enige i det? Den er true. Da utfører vi den setningen. Så neste setning, det blir den. Og hva gjør vi nå? Jo, nå sier vi, kjør et rekordsett, hent alt fra levering, unntatt hvor år er det oppgitt år. Og hva gjør? Jo, det er 2011 som er oppgitt. Vet jeg at jeg har en verdi på år her? Og sier, hva hvis det var stjerne? Da vil det her gå i dass. Men hvis år, jeg vet at bok er lik alle, altså alle stjerne for stjerne, jeg vet at bok er lik alle, derfor går jeg inn hit. Jeg vet at år kan ikke være alle, for hvis både bok var alle, og år var alle, så ville jeg gått inn her. Så det tilfellet er jeg allerede ferdig med, det tilfellet begge to er alle. Så når jeg kommer hit, så vet jeg at bare en av de er alle. Hvis det ser en bok som er alle, da må år ha verdi. Og hvis år er alle, da må bok ha verdi. Da søker jeg på bok. Greit. Så her fikk jeg lagt inn en setning som sier at ja, nå kan ikke vi se på setningen, så det er dumt. Det er fordelig å ha en string. Da kunne vi vise stringen og sagt hva som var i den. Sånn. Så nå har du på en måte fått glipp av en sjekkmulighet i og med at du har kjørt vekk også. Men vi kan kjøre ut, og det blir sikkert rett. Vi så vi fikk noen mindre tall nå. Alle bøker 2011. Så skal vi ta det siste tilfellet. Ok. Bok er turbok Ålesund. År er lik 2011. Hva blir neste setning nå?
Hvem mener de den? Hvem mener de den? Opp med hendene, det er ikke lov å være unnvikende. De er ikke riktig. Vi kjører til den. Bok er tur på Kålesund. Hva blir neste setning nå? Den? Er noen som mener det? Nei. Alle mener at neste er den. Nå går vi dit. Er Å lik alle? Nei. For Å er 2011. Den 2011 er ikke lik alle, altså den false. Og det går helt ned hit. Og så nå er maskinen veldig lettet. For her er det ingen begrensning. Her står det ellers. Så hvis det er tilfellet gjør du det, hvis det er tilfellet gjør du det, hvis det er tilfellet gjør du det, ellers så gjør du det her. Og nå har vi kommet til ellers alternativ. Og hva gjør vi nå? Jo, nå henter vi alt så sant bok er lik tur på Kålesund, og så sant å er lik 2011, hva det var. Så dette er en alternativ måte å gjøre på, men ulempen er, en, det var veldig kjekt å ha variabel i en string hvis vi skal fikse på den og sånne ting. Det andre er at jeg brukte litt flere programsett. Så det jeg har tenkt å gjøre nå, er å bare gå ut her. Gå ut her. Nei. Da er vi tilbake i vår gode gamle versjon. Kan så koden ut. Litt mer elegant kode her da. Her er det en kommandogreie og sånt. Så vi klarte det på de settingene der. Men jeg synes det her er litt mer logisk kode. Det blir litt mange alternativer i sted, sant? Hvis det er dobbelt og sånn og sånn. Hva hvis du innfører enda variabel da, sant? Nå tenkte jeg skulle gjøre en liten filleting. Kunden på det programmet sier kjempefint med den månedsoversikten, nå kan ikke du lage en kvartalsoversikt da. Hva sier vi? No problem, sier vi. Da lager vi din antall kvartal og 1-4 S-integer. Det er lang, kanskje vi har plass til 3 bøker. Yes, så skal vi bort hit. Og så tar vi månedsoversikt, Ctrl-C-V. Vi kaller den skal vi ta structure only? Ja, vi trenger ikke datene. Så nå har vi fått kvartalsoversikt. Ok. Og så skal vi telle opp kvartal. En dum måte å gjøre på, og si hvis M er mindre eller lik 3, den så skal vi først gjøre på den dumme måten. Pi 1, 2, tar vi 4 kvartal. 1, 2, 3, 4. Mindre enn lik 6. 2. Jeg tror ikke det her virker. Det er ikke vi håper fullt. Det er 9. Da er det kvartalet, tredje kvartalet, sant? Og mindre enn lik, ja, vi trenger ikke si mindre enn lik 12. Vi sier else. 4, og så må vi skrive ut det til slutt. Done. Kan vi bruke denne
M-en er jo ledig, så vi bruker den ting. Det var måned på 1,94 kvartal. Kvartalsoversikt. Skal si hva jeg gjør etter hvert. Så var det en ting jeg fant på. Jeg har laget en kvartalsoversikt. Jeg må ta design view, og så må jeg kalle den kvartal i stedet for. Da har jeg gjort det, og så må vi i skjemaet vårt. Design view, vi må gjøre den. Skjema, så gjør den her litt mindre, sånn. Og så skal vi finne en subform oppi her. Subform. Ja. Kjempebra. Så tror jeg programmet virker nå. Nå har vi laget kvartalet, så hvis vi er i neste time skal vi gå. Hvorfor ikke lov å trekke ut den der? Det er jo fantastisk hvis det virker. Da vi kan ta en debug først. Den gikk bra. Optimistisk går vi tilbake hit. Vi kan skrive alle. Picking file. Oh ja, vi glemte å endre der, sant? Så dere det? Vi endret jo denne der stjernen til alle. Nå husker jeg å fortelle brukerne våre om det, og meg også. Det var ikke en feil som skjedde. Ha! Det synes jeg virker rett. Yes, der er det kvartalsoversikt. Så nå har vi gjort det. I neste time skal vi forklare hva vi gjorde, og så skal vi etterpå fikse en variant. Den skal vi eksplitere. Pause til... ja, klart det.